Alexander, du ser litt sliten ut i dag. Jeg er ikke bare sliten, jeg har kastet opp hele natta. Det ble en skikkelig utladning i går, og det har tatt på å vinne den norske finalen. Og det var uten at jeg festet en gang. Jeg gikk hjem nesten med en gang. Så da har du ikke sovet så veldig godt heller da? Nei. Det er hyggelig at du legger merke til det, det er bra. Det var et kok, ikke bare i Spektrum i går, men over hele Norge. Det så vi på antall stemmer. Hvordan har telefonen din, den har vel ikke stått stille, sikkert? Det er bra du spør, fordi vanligvis prøver jeg å svare på alle meldingene som kommer inn. Men denne gangen går det ikke an, og så er det når jeg er syk og egentlig ikke har lyst til å svare på noe. Jeg har bare lyst til å være syk. Og så får jeg masse meldinger som er, men Alexander lovte å svare på alle meldingene. Så jeg vil bare unnskylde. For du har ikke hemmelig telefonnummer. Hvor lang tid tar det før du får det nå? 2 dager. Kanskje 1. Men du har sikkert lest noen av meldingene. Hvem er det som skriver til deg og ringer deg, og hva er det de vil si? Bortsett fra gratulerer sikkert. Grand Prix-klubben, voksne folk, barn ikke minst, herregud. Det er det som holder meg nå midt oppi sykdommen. Det er trøst også, å få koselige meldinger fra barn. Fordi de kan gjennomskue deg, og når de synes noe er bra, da er jeg fornøyd. Jenter da? Du får sikkert en del henvendelser fra de, vil jeg tro. Ja, det er mange jenter i Norge. Men igjen, uansett jenter eller gutter, jeg klarer ikke å svare på alle nå. Men jeg leser alle beskjedene, helst æresord. Det er bare at jeg rekker ikke å svare. Du sa i går i flere intervjuer at du er single, men nå spørs du hvor lenge, sa du nå. Hva mener du med det? Venter du et skikkelig trykk nå med frierier? Nei, ikke frierier. Jeg liker ikke. Altså, eller jo, jeg liker veldig godt koselige meldinger fra jenter og sånn, men jeg kan heller se for meg at kanskje på den Bettan-turnéen i mars, så treffer jeg, en av byene treffer jeg kanskje en jente, ikke sant? Og da, jeg er litt mer sånn som spør om hånda. Av faren. Så det er ikke noen spesielle jenter i kikkerten, altså? Alle jenter er spesielle. Hun som du synger om, vi har forstått at det er en tapt kjærlighet, og det ligger litt tilbake i tid. Og du sa også i går, jeg vet ikke, jeg tror kanskje ikke hun har sett på finalen engang. Har hun tatt kontakt med deg? Nei, og jeg håper ikke hun gjør det hvis hun tar kontakt med meg. Er det for å banke meg opp? Hun er jo gift, og men jeg er i hvert fall flink å ikke si navnet hennes eller til han som hun er gift med. Så. Hva er det med denne låta di som er så spesiell, tror du, som gjør at den går så rett hjem? Jeg tror at endelig så har jeg klart å gjøre noe som er helnorskt, samtidig som at det er internasjonalt. Så jeg tror folk har skjønt det ganske tidlig, og nå heia de på meg, og så stemte de på meg, og det er overveldende. Vi spurte VG-netts lesere før den norske finalen om hvem de trodde skulle vinne, og flertallet stemte på deg. Vi har også spurt dem nå om hvordan de tror du kommer til å gjøre det i Moskva, og flertallet mener bestemt at der kommer du til å vinne. Optimistisk. Jeg håper jo på det også, men jeg tror. Det er ikke noe jeg tror på. Men samtidig så må man ha litt tro på det, og tro på å vinne hvis man skal vinne. Jeg hadde jo tro på det i går kveld, så da... Nei, man må se for seg at man vinner, hvis ikke så har man ikke sjans. Masse lykke til. Tusen takk. Og god bedring. Veldig hyggelig.